Yo, vi er på Hypixel, og i dag skal vi ta og spille Crazy Ball, som er en game mode stappfull med masse godheter som jeg vet du digger, nemlig Lucky Blocks, så da tar vi bare og kjører på. Så for å gjøre det her enda mer underholdende, så kjører vi på med Teams i den game-moden her, og det kan bli ekstremt spennende for et utrolig dystert og kjedelig map. Åh, herregud, ok, men det går fint, det er ikke mappen vi skal bry oss om, det er da gamet. Og for dem av dere som ikke vet på hva det her egentlig er, så skal jeg forklare det her til dere underveis, på litt på hva vi skal gjøre, og hvorfor vi gjør det, og greia som det her. Så oppi her nå så har vi en brikk, det er da den villageren der, og han ønsker da å ha en god del ressurser og mineraler fra oss, som vi da må samle. Og hver enkel, redstone, emerald og gull, og hyssing eller string eller hva den heter, de har forskjellige verdier. Altså de her og gull, de har forskjellige verdier, og du kan få kjøpe forskjellige ting i da den her shoppen som dere så opp der. Når vi også miner, så får vi også Lucky Blocks, som er ekstremt artig. Du kan også kjøpe Lucky Blocks i butikken som er oppi der, men da må du samle andre spillernes hode. Og ja, det er faktisk så brutalt, du må samle andre spillernes hode for å da få kjøp deg Lucky Block. Så det er kjempeartig. Denne gamemoden kan man finne på Hypixel, så det er... Så for alle som har lyst, så kan vi ikke dra og spille det her. Her fant vi også noen hemmelige kister. You found one of the secret chest av 1 av 8, så vi har en god hemmelige kister på mappet her også. Og det er veldig, veldig artig. Om du får en bonus eller ikke når du har samlet inn alle kisterne, det vet ikke jeg, for jeg har ikke gjort det før. Så det kan jo være et mål vi har satt oss, å samle inn alle systene, så det kan jo bli kjempeartig. Og det er jo stringes da, som er rett og slett den beste da, som er da på en måte gode bitene. Det er jo også Lucky Blocks da, men det er strings som er da det beste, for da kan du kjøpe deg så fantastiske ting som en bue med masse kule ting. Du kan kjøpe deg bue her med power 1, som er da en sånn kraftig bue, og så kan du kjøpe deg andre ting her. Så du har basically... Alt det basic er, du har diamant armor, du har, her har vi da Lucky Blocks, gold apples, vi har potions, vi har vann, vi har TNT, og vi har XP bulls, og det er masse, masse fett altså. Og nå mangler jeg noen gull for å da kjøpe meg en diamond chest plate, og det er veldig, veldig viktig at, skal jeg bare få den, jeg kan ikke få den, jeg mangler noen gull, sånn at jeg kan si at jeg kan få en chest plate, jeg vil jeg gjerne ha det. 9 år mangler en gull ingått igjen, kan jeg få en gull, en gull, jeg fikk ikke en gull også. Jeg må spørre teammateen min, do you have one leftover gold for me? Eller kanskje det var 8? Det var 10 sykker, det var 10 gull, hva vet du? Ok, har han kompisen min, lagret min, har han 1 gull? Jeg trenger 1 gull. Ok, han trenger, I also need one more gold, more gold. Og der er det ett minutt igjen til den grønne veggen her detter ned, og så begynner det å bli røde. Så her er det innenfor det lille området her. Vi har på en måte røde vegger som er helt ytterst, og så har vi grønne vegger inni der igjen. You dead? Ja, ok, han sier allerede at jeg er død. Ja, jeg vet at jeg er allerede død hvis jeg ikke kjøper meg en diamond chest plate. Det er jeg fullt klar over, kompis. Jeg ligger utrolig tynt an. Men jeg kan prøve å enchante. Skal vi se om jeg i alle fall klarer å ha i alle fall litt mulighet på det her da. Men jeg er sikker på at det ikke er en mer gull her da. Det har vært så kult å finne en gull til, men vi har seriøst ransket den her. Og her vet du, nå, der, datt veggen ned. Å, herregud. Hvordan skal det her gå? Hvor er kompisen min? Ok, han der har veldig bra armor. Åh, nå springer jeg. Jeg springer. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, men nå kommer han. Den kommer. Åh, jeg vet det, kompis. Jeg vet det. Jeg prøver å holde han tilbake. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal. Jeg tror jeg hopper ned her, jeg. Jeg tror jeg er veldig, veldig lurt. Og her er det veldig masse string, altså. Her er det super masse string. Skal jeg kanskje bare gjemme meg bare nede her? Jeg vil egentlig ikke dø allerede nå, altså. Jeg vet, jeg trenger én gull. Og hvordan skal jeg få tak i det? Det er det største spørsmålet. Hvordan skal jeg få tak i det? Jeg må nesten bare gå ned her og gjemme meg, vet du. Det er såpass. Jeg trodde jeg har en sjanse mot de andre, eller? Åh, jeg trodde teamet min, han er død. Og det er vel egentlig ganske slutten for meg, kan jeg vel si. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre i det hele tatt nå. Å prøve å fighte, eller om jeg ikke skal prøve å fighte. Det vet ikke jeg, men skal vi se om jeg får ut den der. Jeg tror ikke det, altså.
Åh, han er bare svært, han er bare svært. Åh, fytti katta. Nei, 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 nei. Jeg er så død, jeg er så død. Åh. Jeg er så død, jeg er så død. Åh, fy flate, jeg er så død. Ja, jeg vet det, kompis, jeg vet det, jeg vet det. Åh, yes, det var ikke split, det var ikke split. Men, what? Nei, jeg tror ikke vi kommer til å klare det her. Han er etter meg, forlatt, det skjer jeg, han er etter meg. Kan jeg ta på den? Jeg har protection 1, kjempe, kjempe, kjempebra. Det der var seriøst, det der var så nærmefinnende. Åh, det går an, sier jeg bare. Åh, det virkelig går an. Åh, det her dommer dagen min, en er dommer min. Nei, nei, et er det en, har ikke en sjans, har ikke en sjans. Det er det der. Åh, det var utrolig, utrolig vanskelig. Så når du da spiller et lagspill med en annen kamerat, eller en annen helt tilfeldig person, og han dør, og de andre lagene er fortsatt i livet, og de har ikke dødd enda, så blir det ekstremt vanskelig for deg som er alene å ta ut to stykker som har et bedre armor enn deg. Det blir veldig, veldig vanskelig. Så jeg skal prøve, jeg kjører på med solo. Solo, lucky mode, vi kjører på. Så om det her blir mer spennende, det er jeg egentlig mer interessert i å finne ut, for å si det sånn. Så nå skal jeg bare ta og samle mineralene her. Dette er også et map som jeg ikke har spilt før, men jeg spiller egentlig som regel Teams når jeg først skal da spille Crazy Balls. Fordi at det er rett og slett helt crazy. Og jeg må jo si at jeg er veldig imponert over byggene til Hypixel. De har ekstremt mye stilige og kule maps. Her faktisk på solo så har de kull også. Og hva kull gir, det er jeg veldig, veldig interessert på å finne ut. Oi, se her da. Her har de også et hemmelig rom. Og hvor mange kister er det her da? Skal vi se, det har 5 hemmelige kister som vi har finnet på denne mappen her. Så det er jo også veldig, veldig spennende. Så skal jeg ta og samle inn absolutt alle mineraler som finnes under her nå. Her er også kull også. Jeg er veldig, veldig interessert på å se hva som er kull, og da fikk vi en lockerblokk også. For hva kull egentlig gjør. Så jeg skal nå ta og samle inn alt av kull. Og så tar vi og drar opp i butikken og ser på hva vi kan ta og gjøre med etterpå. Den som er det litte hull i veggen, vet du, det var åpenbart at det var et hemmelig rom her. For de hadde jo bare markert det med cobblestone. Så vi har nå funnet 2 kister av 5 stykker. Jeg skulle ikke legge inn kistene, det var ikke det jeg skulle gjøre. Jeg kan faktisk ta med en kista oppå. Er det noen her, er det noen hemmelige rom her da? Som bare sånn helt spontant. Kan vel si, det kan godt være at det er, jeg vet ikke. Men det er sikkert en god del kister som også gjemmer seg oppi her, som for eksempel i treet. Jeg er ganske sikker på at det gjemmer seg en kiste oppi her, det er sånn typisk. Og her er også en kiste, den sprang jeg rett forbi den. Men hvis jeg bare tar noe og ser godt gjennom her, godt over alle plassene, så kan det kanskje være at vi finner plass. Her spawner det å tenke på, så her er det ikke noe spennende. Her er butikken, og det er vel oppi der vi må for å finne igjen den siste. Så kjøper vi oss litt sånn armor, og så tar vi og så begynner fighten så snart og så raskt som overhodet mulig. Åh, en vannbøtte. Det var ikke så veldig mye bra å få der, men still. Ok, vi trenger 8 gull, vi trenger 10 gull for en diamond chestplate, og det har jeg ikke. Jeg må da ha med en bue, det er egentlig nesten første prioritet for meg, skal jeg si. Vi har en bue nå, vi trenger i alle fall, vi har ikke nok det, kødde du, vi har ikke nok emerald, så det. Seriøst, vi har 1 minutt igjen, ok, 40 sekunder, jeg kan ikke, beklager, jeg må bare skippe det. Jeg har ikke, jeg må bare vente, rett og slett. Jeg må bare vente, det her går ikke, jeg må nå med en gang kjøpe meg XP balls. Noe som er, og så må jeg bare kaste det som kjapt som overhodet mulig. Nå har vi et halvt minutt igjen. Og bare tar av armoren mitt, bare slenger det inn her, kaster det inn så vi får protection 1, da er jeg veldig, veldig happy. Ok, nydelig, protection 1 på alt. Ja, da er protection 1 på alt, det er så bra. Her da, her har vi sharpness 1, kjempebra, og så på igjen noe til. Unbreaking 1, ok, det var ikke så veldig bra, men vi kan kombinere det med andre etterpå. Skal vi se, jeg ventet der for 1 emerald til, så har jeg sharpness 1 sverd, og så venter jeg litt med gull. Eller jeg kan kjøpe meg det her. Sånn, og nå datt ned veggen. Her er da spillene. Åh, det her blir spennende, det her blir så spennende. Vi får se hvordan det her går. Hva som virkelig kommer til å skje. Jeg tror kanskje han kjøpte noe poison, eller nei, ikke poison, men noe speed, et eller annet. Oi, her fikk vi noe spennende. Hva fikk vi her? Åh, fikk punch oppover 2-bue av den der. Han, ja selvfølgelig, han aktiverte den. Det gjorde han, vet du, det er sant.
Det er sant. Det er sant som det er sant, vet du. Åh, det er jo stil da. Så han flyger jo til nesten andre veggen. Han flyger jo utrolig langt, langt der. Sånn, åh, så bra. Vi tok jo egentlig andre ting da, men det tror jeg går veldig fint. Ja, det er ikke en sjans, det er ikke en sjans. Det er moro, det er jævlig artig. Hvor mange liv han igjen nå? Hvor mange liv han igjen? Neida, kompis. Åh, to for sikkert. Punch der, det er noen punch. Der, og der fikk hun ut. Og da har vi vel tatt ut. 1, 2. Vi må fortsatt en spiller igjen. Skal se hva han andre fyren hadde da. Han hadde ikke så mye spesielt. Unbreaking 1, Unbreaking 1. Så er det, hvorfor har skjedd han det i stedet for egentlig? Unbreaking, død, her, punch. Noen glitchene her, så litt trenger jeg. Sharpness 1, den trenger jeg ikke. Oi, så ekkert. Dette var utrolig ekkert. Jeg skal kjøpe meg i alle fall weapon, og jeg skal kjøpe to weapon, lucky blocks, sånn. Bare knelle dem ut, og vi får to økser som gir meg hit your enemy with lightning on hit. Og er det bra, eller er det dårlig? Det er jeg veldig usikker på. Men vi trenger bedre armor, det gjør vi, så absolutt. Her var det faktisk ingen som hadde bedre, vi ikke hadde en chestplate engang. Skal vi se om jeg kan gå ned her og se om jeg finner da, en eller annen gull. Jeg tror det blir veldig, veldig dårlig å se om vi finner gullen her, altså. Det tror jeg så absolutt, for jeg tror at de har brukt opp alle sammen til andre greier. Jeg har i hvert fall mine, men de andre har sikkert brukt opp til andre greier. Jo, herlig, han har ikke vært nede her engang heller. Åh, så bra. Jeg tror kanskje at vi har en superstor sjanse, og en veldig, veldig god sjanse faktisk til å klare å vinne det her. Hvis, ja, åh, vi finner så mye gull, åh, så bra. Så bra, deathmatch. Deathmatch, kødde du inn om et halvt minutt? Nei. Vi må opp her. Med en gang. 20 sekunder igjen. Åh, fy flate, deathmatch. Tuller du med meg, kompis? Jeg rekker ikke. Dette rekker ikke. Nei. Du, slutt da. Ha det vekk. Deathmatch, dette rekker jeg ikke, vet du. Jeg må ha en chestplate. Det rekker ikke. Jeg er over hodet. Kom igjen. 4, 3, jo, akkurat. Ok, det der var seriøst så utrolig nærme. Det der var nærme, ass. Jeg har punchbua med, så han kan jo bare bli punchet vekk. Så jeg har jo egentlig litt rande fordeler. Oi, han har faktisk sånn potions eller pakka, det har ikke jeg. Men jeg skal få ta han ut. Han der er død, så sier du nå. Han der er så død. Nei, ikke bruk han der da. Ikke bruk den her, kompis. Ikke bruk dem. Jeg puncher den jo vekk, vet du. Gjør jeg jo. Så det blir jo mer vanskelig. Han har endepuel og hele pakka, altså. Ja, det er noen som har skybees her også. Det kan bli kjempeartig. Det kan bli utrolig artig hvis vi klarer å skyte ned. Det kan bli så utrolig artig hvis vi klarer å skyte ned. Nei, kompis. Nei. Men han her er jo skikkelig gøy, da. Det må jeg virkelig si. Han her er jo skikkelig gøy, da. Så det synger etter også. Jeg må bare komme vekk nå. Yes, tusen takk for at de kan fighte. For da kan jeg faktisk ta og så heale med den her. Og båleren kommer bare nærmere. Så nå ser shoppen ut til å gå vekk. Og da, vet du, da blir det litt mer vanskelig for meg. For jeg trenger faktisk ting fra den shoppen her. Og der har vi shopping i midten. Ok, vi har et shopping i midten. Det er kjempebra. Skal vi se, hva kan vi kjøpe nå? Splash potion. Jeg må bare kjøpe ting jeg finner egentlig. Jeg har healing, that's it. Det er utrolig sjelig at vi bare healer inn, og noen er meg mot han der. Det er meg mot han der, virkelig. Jeg må rett og slett bare benytte meg av. Nei, hva er dere der for nå? Hva i alle dager var det der for noe? Det der er så utrolig dårlig å skuffe meg med. Nå hater jeg meg virkelig selv til 1000. Åh, Fredrik, du er så dårlig. Åh, så kameraet stoppet, men herregud, hvor ekstremt dårlig jeg er. Det finnes ikke en måte heller på hvor dårlig jeg er i Game Room her. Åh, jeg vet ikke hva som går av meg egentlig nå. Om det er klokka eller ikke. Det vet jeg, klokka er nå 2:30. Jeg kan faktisk ta så vise dere det også. Klokka er 2:30 på dag. Jeg vet ikke om det er at jeg er trøtt eller ikke. Jeg har ingen anelse. Men i alle fall, jeg storkoser meg, og det synes jeg er det viktigste. Det er ikke det å legge ut at jeg er den beste spilleren på Hypixel, men at jeg koser meg og gir god underholdningsdokker som jeg bryr meg om. Egentlig, så jeg storkoser meg, og jeg synes det her er bra underholdning, og da gjør det meg veldig, veldig fornøyd.
Så da må jeg si tusen hjertelig takk for at du så videoen her. Hvis du likte den, så har det vært kjempekult hvis du kunne legge en tommel opp. Det er så det stor, stor pris på. Ta gjerne også legge en kommentar på hva du synes i kommentarfeltet, for jeg ganske skeptisk, og jeg lurer på hva dere egentlig synes om det gamet her. Hvis dere ønsker mer, så ta gjerne også og gi meg litt tilbakemelding på det. Så får du ta oss og klikk på den abonner-knappen. Det får du ta og gjøre hvis du ikke har gjort det fra før av. Så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ok, ha det bra.